Tenk om verden var som en boble som alle bodde på. Og ingen folk var fattig eller rike. Tenk om alle hadde samme Gud som de trodde på. Da ville jorda vært i himmelriket. For bobler slike en lyt var av varsomme. De går så lett i sund. Om ikke folk lar dem vara i fred. Og ikke kan vel noen si at halvparten min. Nå stikker jeg høl i bobledelen din. Men pokerverda, den ikke som alle andre verder. Her går det faktisk an å dele på bobler.